bara filma. Jag bara filma taket. Flatt och så. Måste vi nu rolla eller? Vi må begynne. Seriøst? Ja, det må vi helt seriøst begynne. Ok. Amato. Jeg husker ikke hva vi skal gjøre. Vent da. Jeg så deg i går på gata. Da byen kald og stor, jeg så du var i livet, og jeg så du var i her. Handa. Så gjør du deg varm og god. Hun håper du velkommen hit, så såren en gang skal gro. Bom, bom, du ga meg et smil. Sommerfugel i vinterland. Ingen kan ta fra deg, fargen du viste meg, og drømmen det bær blir sann. Sommerfugel i din bær, og så en gang den når jeg meg, og du har meg et smil. Yeah.